Ja, han siterte sangen «Det er nok det som Jesus gjorde». Og det er jo alldeles bibelsk, det er jo nettopp det som er saken, det er nok det som Jesus gjorde. Det er nok for Gud. Kanskje du tenker å tvile på det, er det nok for meg, er det nok for en slik en som meg, som har det på den måten, så det dukker opp så mye grums i, er det nok for meg? Det er ikke først og fremst spørsmålet om det, men det er spørsmålet om det var nok for Gud, det han gjorde for deg. Og det kan du være alldeles viss på, for som allerede nevnt her, altså han sonet all verdens misgjerning. Han sonet all verdens synd. Da er det også nok for meg å være. Men så er det jo en annen side ved dette da. Hvis alt er gitt deg av Gud i Kristus, hvor står du hen hvis du ikke har han? Da er du en fortapt sjel på vei mot et evig mørke. Det er saken. Alt er gitt i Kristus. Det er ikke noe velbehag i for Gud utenfor ham. Han ropte ut fra korsets tre. Det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Altså alt som skulle gjøres, det er nå gjort. Og det var ikke du og jeg som gjorde det, vet du. Det var han som fullbrakte det. Det var han som gjorde det. Jeg skal lese en tekst fra Johannes 19, og fra vers 25, men vi skal fortsette å be for møte før vi leser det. Ja, takk Jesus, at vi får lov til å samles om ditt ord, får lov til å høre ditt ord, får lov til å være der hvor du taler til oss. Og vi ber om at nettopp det må skje i ditt dyrebare navn, Herre Jesus, og du taler til oss ved din hellige ånd og ved ditt ord. Opplyser vårt hjerte så vi ser og hører og forstår åndelig. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. Amen. Johannes 19, og fra vers 25, eller 25 som det heter nå. Men ved Jesu kors sto hans mor, og hans mors søster Maria, Klopas søstre, og Maria Magdalena. Da Jesus så sin mor og den disippel som han elsket stå der, sa han til sin mor: kvinne, se, det er din sønn. Deretter sa han til disippelen, som jo var Johannes, som vi vet: se, det er din mor. Og fra den stund tok disippelen henne hjem til seg. Etter dette, da Jesus visste at nå var alt fullbrakt, og for at skriften skulle bli oppfylt, sier han: jeg tørster. Det sto et kar der fylt med vineddik. De satte da en svamp fylt av eddik på en isopstilk og holdt den opp til munnen hans. Da Jesus hadde fått vindrikken, sa han: det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Og han bøyde sitt hode og oppgav sin ånd. Altså, da var det ikke mer for han å gjøre. Det var ikke mer for han å utrette, for at du og jeg skulle nå himmel og salighet. Da hadde han gjort det som skulle til, og så oppgav han sin ånd, her i denne verden. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Det er fullbrakt. Vi er jo samlet her i kveld også, forhåpentligvis, for å høre om det som er fullbrakt, ikke sant? Det er vel det du ønsker å høre igjen og igjen. Hvem Jesus er for deg, hva han har gjort for deg, hva han representerer i himmelen i ditt sted. Det er jo det vi ønsker å høre, er det ikke? Eller vil du ha på deg stadig nye gjerninger, stadig nye oppdrag? En trette vil ikke det, vet du. Han vil hvile. I alle fall så er det slik det skal være i en sunn forsamling. For jeg vil ikke vite av noe blant dere, ikke noe altså, uten Jesus Kristus og han korsfestet, som Paulus skriver i 1. Korinther 2, vers 2. Legg merke til sånne ord når du leser skriften. Jeg vil ikke vite om noe annet. Og ikke noe annet, det er ikke noe annet. Det er det bare det ene. Og det er Jesus Kristus som korsfestet.
Den som ikke har et hjertebehov for å høre om Jesu fullbrakte og stedfortredende verk, de skal ikke få høre annet enn lovens ord, sier skriften. Altså, Gud sørger for dem. Evangeliets ord går dem hus forbi, som vi sier. Og så blir de sittende igjen med lovens ord, altså dette som blir lagt på deg. Så må du gå ut ifra møte etter møte med enda en bør på skuldra. Eller så blir du minnet om børene som du må være som kristen. Hvordan du skal være og ikke være og alt dette her, vet du. Lovens ord. Med et påtrykk om at du skal være, du skal gjøre, du må bli, og så videre. Alt dette her. Og dermed også en indre uro og rastløshet og tomhetsfølelse som følger på dette, ikke sant? Det gir ikke noen glede, det vet du. Du ser ingen nådig Gud, for du aldri har kjent behovet ditt av en nådig Gud i tilfelle. Eller aldri har det gått opp for ditt hjerte at Gud faktisk er nådig mot syndere. Så nådig at han sendte sin sønn til denne verden for å gjøre soning for dem. Ikke for den synderen som var sånn og sånn og ikke så ille, men for alt. De verste. Kanskje du har kriser i livet ditt, og har erkjennelsen vært der, og fått sett litt av hva som bor i ditt hjerte, og så videre. Men så kommer lysere dager igjen, og så får du kaste av deg disse mørke tankene om menneskets synd, og åndelig død, og det alvorlige regnskap vi skal gjøre opp med Herren en dag. Og lignende, og så begynner du igjen å skape en Gud i ditt eget bilde, og det er det som skjer blant mennesket så mye. Det skjer midt i forsamlingen nå, at mennesker begynner å skape seg sin egen Gud, altså en Gud i sitt bilde. En som er sånn passe, ikke sant? Han er sånn passe. Men som i virkeligheten kun er en avgud på linje med disse hedningenes husguder som de hadde. Vet hva de gjorde med dem? De setter opp en trefigur. Og så gir de altså denne trefiguren, eller tillegger denne figuren, visse egenskaper. Med andre ord, et produkt av deres egne tanker er det som står på hylla der altså. Og som de da faller ned og ber til og tenner lys for, og så videre. Tenk altså en Jesus som bare er et produkt av våre egne tanker. Han kan da ikke hjelpe oss i det hele tatt, altså. Han har ingenting å bringe oss. Han er altså ingen frelse i. Det er nemlig ikke den samme Jesus som han som steg ned fra himmelen for å gi verden liv. Og legg merke til hva som står der altså. For å gi verden evig liv. Som en gave altså. I 2. Korinther 11.3 så møter vi en alvorlig bekymring hos apostelen på menighetens vegne. Allerede den gang. Men jeg frykter for at liksom slangen dåret Eva med sin list. Djevelen er virksom ute. Slik skal også deres tanke bli fordervet og vendt bort fra den enkle og rene troskap mot Kristus. En annen Jesus, sier apostelen. Og du og menneske kan bale med det her å bli noe for Gud. Og du vet, den som slik vil bli og være noe for Gud, vil også måtte være noe for sine medmennesker, vet du. Og så går de da, der, og så forsøker de å få ikledd seg denne drakten som de tror er kristendom. Hva jeg skal være? Gjerne med Guds kraft og hjelp da. Hvis du har erfart såpass mye at dette får jeg jo ikke til selv. Og så begynner man å rope til Gud om hjelp og kraft, så jeg kan bli sånn. For han kan vel gjøre det. Vet ikke om du kjenner det igjen. Å være noe annet for Gud og mennesker enn hva du faktisk er. Altså. Det er ganske ille det. Og det er jo også sant. Du kommer ikke inn i Guds rike slik du er. Men du og jeg kan altså ikke omskape oss selv. Vi kan ikke gjøre oss til noe annet enn hva vi faktisk er. Ikke sant? Hvordan skulle du få det til? Det du er, det er du jo. Du kan ikke forandre det.
Du kan kanskje slutte med noe som ikke passer seg, så kan du begynne med noe som fine ting, og så videre, så kan du holde på sånn, under lovens vilkår. Men du kan ikke forandre ditt eget menneske, altså trygt som du er. Så du står der under Guds dom, uansett hva du finner på og ikke finner på. Gud ser altså ikke med velbehag på slikt, selv om det kan se veldig gudfryktig ut i menneskers øyne. Vi hykler da. Altså, vi bedriver skuespill. Fremstiller oss selv som noe vi ikke er. Her bringer Jesus oss sannhetens ord. Det er fullbrakt. Du hørte det? Og det som han har fullbrakt, det kan jo ikke du forbedre, vet du. Som du trengte det. Nei, det kan ikke forbedres, det er nemlig fullkomment. Dette kan bare mottas med takk, altså det er en gjerning som Gud selv har utført. Trenger ikke legge noe til den. Det er rett og slett synd å ville legge noe til den, det er vantro. Du tror ikke at det er nok, det som Jesus da gjorde. Og dersom du tenker at dette er en lettvint vei, da åpenbarer du bare hvor lite du begriper av sant Guds liv. For dette er ingen lettvint vei. Nei, det er ikke det i det er stikk imot kjødets vei, det naturlige vei for oss. Alt for intet. Alt fritt og gratis. En annen har betalt. Du og jeg kan komme og få det som en annen har kjøpt til oss, altså. For å bruke sånne begreper. Inngangen i himmelens rike, Jesus han sier om det i Matteus 19:26, for mennesker er dette umulig, men for Gud er alt mulig. Det er umulig, sier han, for oss mennesker, vet du. Det kan vi også bare glemme og prøve oss på, med andre ord. Jesus er det eneste menneske, eneste kjød, da, som har gått igjennom dette nåløyet, og Gud har ved troen altså plassert oss i ham. Det er Guds forunderlige vei, innlemmet i Kristus. Altså, vi går inn og vi blir værende i Guds rike som et lem på Kristi legeme. Skjult med Kristus i Gud, står det. Du som går der og kaver med å komme inn i Guds rike. Jesus holder altså opp for det her, hør du, et nåløye. Kom igjen og prøv på det. Prøv å komme igjennom det. Hvordan vil du komme igjennom et nåløye? Nei, han sier jo like ut, det er umulig. Og skulle ikke dette få deg til å gi opp dersom det virkelig går opp for deg hva Jesus egentlig sier her? Hvordan skal jeg da komme igjennom? Men det er bare den ene siden av Jesu budskap, altså. Han sier også, for Gud er alt mulig. Også det å få en synder inn i sitt hellige rike. Der hvor det ingen synd er, der hvor det ikke er noe ureint, der hvor ikke noe av dette har tilgang og inngang. Han kan få en synder inn dit. Og så hører vi dette Jesu budskap fra korset. Det er fullbrakt. Hva er det som er fullbrakt, egentlig? Jo, alt som måtte til for at menneskets synd skulle være fullkomment gjort soning for. Det er det som er fullbrakt. Jesus sier en del ting på korset. Blant annet så leser vi: jeg tørster, som vi leste her. Jesus han dør rett og slett en synders død for syndens skyld. Med alt hva det innebærer av ytre og indre lidelse. Hele skalaen. Han dør din og min død. På grunn av din og min synd.
Men det mål for øye at vår synd ikke skal ha makt til å føre oss i fortapelse og død. Det er hans hensikt med det. Det er hans mål for det han gjør. At ikke du skal måtte henge der. Den kan reise seg og anklage oss. Synda. Men hør du, den har ikke lenger makt til å fordømme oss. Hvor svart og stygg den måtte være, så er altså brodden tatt ut. Den kan ikke fordømme meg, for det er en som har blitt fordømt, nettopp for denne synd. Er dette Jesus har fullbrakt en aldri sviktende vei til salighet, og det vil si Jesus i vårt sted, i alle ting. Jeg vil være så frimodig, siden jeg ikke kjenner dere, at jeg vil spørre, er det der du lever? Det jeg taler om nå, er det ditt kristenliv? Eller har du noe annet? Noe i tillegg? Da vil jeg gjerne høre hva det var for noe i alle fall. Må du prøve å hjelpe meg, om jeg kan si det sånn. Fortell meg hva det er. Er det noe mer enn hva Jesus har gjort og fullbrakt? Da må vi jo få vite det. Åndeliggjøring. Det kan være farlig for oss det, og plent skulle åndeliggjøre alle ting så veldig. Det kan i grunn forkludre og grumse til for oss det som i seg selv er svært så klart. Det du og jeg skal gjøre, det er rett og slett å se og høre hva som faktisk står skrevet. Dette betrakter kjødet som en heller uåndelig vei, vet du. Og så har det der med innvendinger. Men det er altså når Guds ånd får kaste lys over dette for oss, at vi ser vår frelse. Hva det er for noe. Vi kan sysle og arbeide med så mye her inne i vårt eget bryst, men det er altså ordet som viser vei. Og nå leste vi jo nettopp at Jesus sier det rett ut fra korset. Det er fullbrakt. Altså alt som måtte gjøres, det er nå gjort. Ja, og at vi har sett for meg, vet du, disse store maleriene og kunstnerne opp gjennom historien, som har stått der kanskje i månedsvis og arbeidet på noen av disse store verkene. Og så er de ikke fornøyd. Nei, det er noe som ikke stemmer der, og så holder de på i kanskje uker og måneder med dette her. Og så kommer da dagen da de setter siste strøket med penselen. Og så sier kunstneren, nå er jeg fornøyd. Det var sånn jeg ville ha det. Det er dette bildet jeg har sett inni meg, ikke sant? Kan du tenke deg at vi skulle gå inn på et eller annet museum i Europa altså, og begynne å flikke på det? For å gjøre det bedre? Vi ville jo blitt arrestert, ikke sant? Men sånn holder vi også på med det som er fullbrakt så ofte i det åndelige. Det som Gud har gjort ferdig, skal vi liksom forbedre. Før han utbryter dette fullbrakt, Jesus, så står det i vers 28. Etter dette, da Jesus visste at nå var alt fullbrakt, og for at skriften skulle bli oppfylt, sier han. Altså, Jesus visste alt, og nå visste han altså at alt var fullbrakt. Det står her. Hva er det som du og jeg barnet mitt tilfelle? For å komme på god fot med Herren. Det er jo ikke annet enn skjære vantro, ikke sant? For trodde vi dette, så hadde vi begynt å prise Gud i vårt hjerte. Vi har nemlig kommet på god fot for å bruke et folkelig uttrykk med Gud ved hva Jesus har gjort. Og det skal vi få leve, der skal vi få leve helt til vi er nådd fram til himmel og salighet. Og får ikke Gud bevare oss der når vi så når vi rett og slett ikke fram. Hva vil du nå fram på, altså? Og du for en undring og takknemlighet til et menneskehjerte når det får se sant på Guds nåde. Og det er den eneste sanne kristne virksomhet i denne verden, det som springer frem fra slike hjerter, altså.
Ikke disse her som springer omkring for å gjøre ting så Gud skal bli fornøyd. Eller for at du skal bli fornøyd med deg selv. Men det som springer ut av ditt hjerte og som du har fått sett evangeliets nåde. Gleden i Herren. Trellens virksomhet har Gud ikke behag i. En slik en han trenger først og fremst til omvendelse, og da står det i Jesaja 55,7, med morslutten. Han skal forbarme seg over ham, og gjerne forlate alt. Hør hvordan Herren er og for den som søker ham. Sånn vil han ta imot deg. Han skal forbarme seg over deg, og gjerne forlate alt. Hva det så måtte være. Det er Guds vei å være nådig, å være deg nådig. Det er Guds vei. Det er selve kilden, det er kraften, det er styrken. Det er Gud. Han er all nådes Gud, står det. All nådes Gud. Og vender du deg til denne nåde, så vil du også finne nåde. For da vender du deg til den sanne Gud, nemlig han som forbarmer seg over deg på korsets tre og fullbrakt alt. Det er altså dette at det var for meg. Hvis det ikke har blitt sånn, så har jeg enda ikke blitt en troende. Det er for meg. Jeg kjente en for mange, mange år siden. Det var en av disse her som folk flest ikke ville ha med å gjøre. Han gikk rundt og lukta vondt og var ganske forfylla, som vi sier, ofte, og så videre. Men han talte mye om Jesus. Han hadde også behov for ham midt oppi all elendigheten. Og så sier han det han så, alle disse her som gikk til kirke og bedre som søndagen og så videre, og så sier han, men du skjønner det, sånn, det må bli personlig, sånn. Ja, tenk han sa det. Midt i sin tillegg. Det hadde han sett, det må bli personlig, det må bli et personlig forhold til Jesus. Han var i tvil om at alle disse her som gikk så pønte og fine til kirke hver søndag, om de virkelig hadde et personlig forhold til Jesus. Det kan jo du og jeg spørre om også. Så kan vi se bort ifra alle de andre, så kan vi spørre, har jeg et personlig forhold til Jesus? Er det han som er min kristendom? Er det denne gaven ifra himmelen, som apostelen Paulus kaller den usigelige Guds gave? Han kunne ikke uttrykke det i ord engang. Han som hadde møtt denne oppstandende frelser. Er denne nåde vi ser på Golgata her i teksten vår, himmelens Gud i vårt sted? Det er ikke lite det. Himmelens Gud som dør synderens død. Uforståelig, ubegriplig egentlig. Men det er sant. Ordet sier det. Og det er altså hva vi er kalt til. Da ser vi altså den frihet som Kristus har frigjort oss til. Han legger ikke bører på oss, vet du. Han setter i frihet. Alt annet blir altså et rollespill, et skuespill med andre ord, og ikke sannhet. Hør det altså så det siver helt inn. Ja, be Gud om det, at det må få sive helt inn. Dette salige ordet fra Jesu munn nå til slutt, det er fullbrakt. Ja, faktisk, det er fullbrakt. Det er Herrens eget ord, og det er fullbrakt for deg. Så går du eller jeg ut fra dette møtet i kveld, og går til helvete, så vet du at det var ikke nødvendig. Det som vi synger i en sang, ingen behøver fortapt å gå. Nei, det er mange som gjør det, de fleste gjør jo det. Men ingen behøver det, for det er gjort opp for dem alle sammen. Det er gjort opp for oss alle. Og la vi altså dette budskapet gå oss forbi, så står vi der en dag og kan ikke si til Herren at jeg hørte ikke dette her. Jo, du hørte det. Du hørte det jo nå i kveld. Jesus ropte det ut til deg. Det er fullbrakt. Det er gjort alt for deg. Tenk da en dag å stå der og ha bare en evighet i fortapelsen foran seg, og så vite det dyp av sitt hjerte at dette hadde vært helt unødvendig. Det kunne jo blitt frelst.
Frelsen er ferdig også for meg. Hører vi det? Det er svært. Det er stort alvor å høre Guds ord. Å høre evangeliet klart forkynt og gå det forbi, det er langt verre situasjon enn den som hedningen er i, han som aldri har hørt. Skal vi være klare om det? Det er et alvor ved dette, men det er også stor salighet for den som tar imot ordet om Jesus. Ja, Herre, vi takker deg for ordet ditt. Takk for dette salige evangelium. Vi kan ikke uttrykke det i ord. Det vet jo du. Men vi kan få lov til å tro det. Så legger du det inn i våre hjerter ved den hellige ånd, så vi får glede oss i dette budskapet. Vi ber om det også her i kveld, Jesus, i ditt dyrebare navn.